syke i huet, eller? Jeg sa jo det til dere. Det er jo for drøyt. Det er jo for drøyt, det her. Det var helt jævlig sykt. Jævla kick! Ikke sant? Da er Ginas utrykningslag offisielt i gang! Er du spent? Takk skal du faen meg ha. Ok, jenter. Nå ender med magen. Vi er her. Så utrolig fint det er her. Kom igjen! Sexy! Du er hovedpersonen i vår egen skrekkfest. Nei! Det jeg kan si er at opplegget er veldig deg. Det her er jo for å skremme deg, ikke sant? Det er for å gi deg et kick. Dette begynner å bli litt vilt, folkens. Vi skulle ikke bare slutte nå, da! Alle må dø. Kjempegøy! Åh! Åh!